bakken der inne på en ugle, hvis man ser på speilbildet I vannet samtidig. Hvis man ser på det tydelig. Ja. Au. Det gjorde vondt. Slemt I ordene. Ok. En sti. Ute I vannet. Nå skjønner jeg ingenting. Jo, men det går ganske sakte. Oi, en fisk. Eller frosk. Dette den hemmelige sjøen altså? Det var den eneste veien inn. Så vi snu da. Til venstre ser det ut som om det en vei. Det ikke bilvei. Og var det ikke denne her stedet som var fredag? Nei vel, stedet ligner.